Gode landsmøte, vi har ikke glemt. Vi husker veldig godt hva denne regjeringen har gjort de siste 8 årene. Reform etter reform, det realiteten at gode tjenester flyttes bort ifra folk. Vi lei, vi vil ha en ny regjering. Våres ønsker for landet stor. Vi vil at framtidstrua skal stå sterkt i hver en by og hver en bygd. Levende bygdi der dyktige bønder fortsatt lager en av verdens sunneste og beste mat. Lokalsamfunn der neste generasjon velger å slå seg ned. Der ungene trives i barnehagen og lærer på skolen. Lokalsamfunn hvor dugnadsånden sterk og framtidstrua stor. Ungdommen skal trives i lokalsamfunnene sine. Når vi ute og reiser og treffer ungdom i hele landet, så noe av det første jeg nevner en bedre kollektivtransport. For å kunne delta på idretts- og kulturaktiviteter. Heng med venner eller dra på en handletur. Senterungdommens et forslag 617 presiserer nettopp det her. All ungdom i hele landet skal ha et trygt alternativ til å komme seg hjem, enten via ordinær kollektivtransport eller en bestillingstransport etter modell for hjem for en 50-lapp eller lignende ordninger. Vi håper at landsmøtet stemmer imot innstillingen og sammen med senterungdommen på dette forslaget, for et skritt nærmere en bedre hverdag for ungdommene. Jeg håper, kjære landsmøte, at selv om det et digitalt møte, så legger dere merke til alle de dyktige senterungdommene som rundt omkring i landet. Jeg håper at dere lytter godt til det de har å si. For i Senterpartiet så vet vi et og annet om det å så et frø. Vi vet at sår vi et frø og gir det riktig pleie, så blir det en fin spire av det. Husk at senterungdommen sine forslag nettopp sånne frø som kan spire og gro. Vi i senterungdommen klar for å kjempe inn til valgdagen for en ny regjering som tar vare på hele landet. Takk.